Fint her. Jeg er veldig glad for at du tok meg med hit. Ja. Det er deilig. Eivind, jeg må bare spørre deg om en ting. Når du var på scenen og var stand-upper, først ble du ganske irritert på meg, fordi at jeg satt deg i den situasjonen. Og så sa jeg det at... Irritert er en feil uttrykk. Men okay. Jeg blir litt upset. Oppgitt? Jeg er litt oppgitt fordi jeg skal inn i så mange rare situasjoner hvor jeg egentlig blir helt spilt ut. Da. Ja. Men er det ikke sånn at når du nå, i alle disse årene vi har reist, hvor du har vært nødt til å gå ut av komfortzonen, jo. Vil du ikke si at det er alt i alt gode opplevelser? Jo, det vil jeg si. For du vet at når jeg setter deg opp i sånne situasjoner, så vil jeg ikke nødvendigvis at du skal ha det veldig ondt eller drite deg ut. Nei. Men for det første, om man driter seg litt ut, det er ofte vi gjør det sammen, så er jo ikke det så farlig. Nei. Men for det andre, det er så kick. Ja. Å bare hoppe i ting man ikke har helt kontroll på. Ja, og det er en god følelse. Mm. Nå skal jeg være veldig filosofisk, og så tenker jeg på den store filmkunstneren Federico Fellini. Har du hørt om han? Ja. Og det var bare et lite sitat som kom opp her forrige dagen, og så sier han at det største handicapet mennesker har, det er frykten for å feile. Riktig. Riktig. Du setter en stopper på deg selv. Ja. Fordi du er så jævlig redd for å feile. Ja. Og den, sammen med deg, har jo lært meg. Ja. At det er ikke så jævlig farlig å feile. Gjør jo ingenting. Nei. Det er akkurat det. Og det er den virkelig store opplevelsen. Skål for det.